kjør på! Ja. Ja, stå der, stå. Det var tungt som faen. Ja, kjør på! Ja. Nei, ikke der. Ja. Jeg har godt jobba, Unja. Jævlig bra jobba. Ja. Gå med han, sånn. Ja. Ja, så her hunden vi har fiskehold i teltet. Luksus på denne turen. Vannhull og fiskehull. Han er jo napper litt her, han er så forsiktig. Det er fisk der. Det napper, jeg lurer på om vi har fått på en liten mort der. Og det må være en bitteliten. I så fall. Ja, se. Herregud, altså. Den skal vi bruke som agn senere. Bare la den være der unna. Det blir agnfisk. Ja, nå blir det skogsbacon til middag. Det blir bra. Jeg begynner å bli sulten. Nå er klokka akkurat bekka over 6. Jeg har brukt litt tid på kveldene her om å lese en bok om den svarte vikingen. Skrevet av Bergsvein Birgisson, som
doktor i norrøn filologi og også forfatter. Den får boken, den får 6 på terningkast. Det handler om en veldig kjent viking som det ikke er skrevet noe saga om. Men han er i mange sånne opptegnelser, så han har lagd sin egen saga om hans. Men samtidig så har han begrunnet med forskning hvordan det er sannsynlig at det kan være. De sagene som er skrevet før, de er jo skrevet i ettertid og basert på antagelser om hvordan de levde. Han heter Den svarte vikingen for mora, og hun kommer fra et mongolsk folkeslag oppe i Bjarmeland. Der for de jo og hentet på handelsferd og handlet med de her også. Hentet hvalross og sånt, som var veldig viktig for å lage reip til vikingbåtene og olje for å smøre dem. Og det var vanlig at de tok seg en kone i det området der for å befeste handelsforbindelser og forbindelser. Så han arvet mors utsten, stygg som faen, men en kjent viking. Det er interessant å lese. Nå blir det kaffe og frokost. Det er det vi skal ordne med nå. Det var en kald natt. Det var skikkelig kaldt. Det frøs tjukk is på fiskeholdet vårt i teltet. Fiske-vannholdet. Men jeg har litt vann på flaska fra i går, så jeg skal bare la sola varmer opp teltet her, så det blir jo litt drivhus når sola står på. Nå var det litt isig ute, men jeg ser nå sola bakom isen. Og teltet, det virker jo som drivhus og varme i. Isen smelter i hullet i kveld. Jeg skal nå ikke fiske her nå. Nå skal vi komme oss ut og bare holde ute og fiske. Det var ganske tjukk is. Men det var en ganske grei is med ikke så mange lag. Det var jo en veldig kald vinter tidligere, så det var frøsset som hel ved den isen. Men det siste jeg var her, da var det så vidt vi klarte å komme igjennom. Da måtte vi nesten skrape isen vekk for å klare å få isbåren igjennom. Ja, nydelig morgen å våkne til. Ja. Vi tar en liten kikk ut her. Hva kan vi ha bedre vær enn det her? Det blir en helt fantastisk dag. Helt fantastisk dag.
Endelig har vi igjen, ja. Jævla hardis. Jeg tror vi har på en liten tass. Det er mye minifisk. Helsike hvor mye minifisker og slukt nakken selvfølgelig. Den opereres ut herifra. Nei, helvete. Er det samme greiene igjen, hunder? Nå blir vi forbannet snart. Det er som han helvete selv. Vi ser om lykken står og spir hunder. Ja, det var litt grunnere her enn med telt. Grunnere enn telthold. Djupholdet der vi har telt. Ja, den er djup nok. Djup nok. Ja, nå har vi det fint, Vanja. Sol og fint vær. Der var han. Der hadde vi liten natt. Er det så liten tass nå også? Ja, det tror jeg. Har du sett? Faken at det er så mye av de her. Ja, nå skal det bli mat til dere, hunder. Skal det bli mat til hunder? Ja, det var dere. Det er viktig. Men, Ronja Røverdatter, skal du få først? Ja. Ja, Ronja, vær så god. Maja. Ja, vær så god, Maja. Geisi, sitt. Geisi, sitt. Ja, vær så god, Geisi. Her. Ikke få mat, så skal han far ta seg saft. Han blir tørst. Ta seg solbærsaft. Det var godt. Oi. Da får puppe seg en del av de her. Jeg holder vel på denne turen. Den andre turen jeg har de her. Jeg er spent på. Nå har jeg flyttet meg til et stykke unna der jeg fisket i sted, hvor jeg bare fikk smått. Jeg er spent på om det blir det samme her også. Bare sånn fisk som nettopp kommer ut av yngelstadiet.
rygglarveimitasjon, men det er ingen som har bedt på det. Nå er det feil farge, han er jo rød. Jeg tror også det var en sånn jævla småtass. Helsike. Det er medisinalarmen til Maja, men hun har fått medisin nettopp. Ja, det skal bli kyllingvinger. Ja. Varme kyllingvinger, det blir bra. Så, det får alle. Her må resten se inn her. Ja, det var litt guffe. Litt kaffe må vi unne oss mens vi venter på middagen. Jeg synes jeg hører en skute, for det er ikke reindyrsamer ute her. Mest sannsynlig. Helvete. En ny minirøye. De begynner å gå meg på nervene, de her røyene her. Helsike, altså. Jeg må jo slippe ut igjen. Jeg har fått en til marked. Det er som man kan ha i stekepanna, tror jeg. Han bøyner seg nå litt mer. Ja, se der, det er ny rekord i det her vannet. Han er nesten så den går 3/4 over stekepanna. Ja, god morgen, god morgen. Det er litt kaffestund her. Så holder jeg på å skrive satellittmelding til mor. Jeg forteller henne at jeg har planer om å dra 3,5 kilometer vest til et annet vann, og så prøve fiskelykken der. Det er noe
større fisk som er mer bitevillig der. Det er verdt å prøve. Og så er det jo spennende å prøve. Ja, akkurat med det vannet har jeg ikke fisket. Jeg har bare passert over det en gang. Det er artig og spennende å prøve. Jeg vet at jeg får noe fisk der. Ja, mat i munnen, ja. Kanskje må spise. Ja. Vi skal dra på ekspedisjon i dag. Det er viktig å spise. Ja, veldig viktig at du spiser. Du som vanligvis spiser så veldig bra, eller at det var så kaldt. Så, der, nå har du fått snadder. Nå har du fått snadder oppi. Ja, det er bare å begynne. Snakke og pakke på tur. Kaffekjønn bare. Ja! Ja, ja, ja. Ja. Ha, ha. Ja, der, ja. Ja. Ha! Ha! Der! Ja, der, ja. Ja, der. Ha! Ja. Her var det for bra. Jeg har ikke sjansen på det der.
Det er vi på Bygdøya. Steike den til nød. Kan ikke si unna. Den er en god steike. God da. Ingel. Det er ikke noe. Det er bare å kvitte seg. Nå var det slippe ut igjen. Ja, det jeg skulle si at det er et ødelagt isbarskjære. Men jeg var litt heldig for det var noen hold her fra før av som ikke var dekket med sne. Ellers har den jo vært håpløst dekket. Du ser ikke hvor holdene er, men her klarte jeg å se det. Så jeg klarte jo faktisk å få borret opp igjen 3 hold som jeg fant. Det var bare en sånn 5-10 centimeter is over holdet, men selv det hadde isbåren problemer med å komme gjennom. Jeg måtte jobbe hardt. Det er helt kaputt, det isbåren. Men jeg har reserveskjær i teltet. Jeg skal prøve å sette det på i ettermiddag. Det bør vel kunne gå bra. Jeg har en liten skiftnøkkel liggende der også. Skifte. Man er jo helt hjelpeløs hvis man ikke har reserveskjær og kan skifte når man borer i båten. Det kan gå bra hvis man borer i slambunnen. Da har jeg berget meg. Men er det litt grann stein, så går skjæret sunt med en gang. Jeg husker en gang på Anjeelva for masse år siden. Det var 1980. Jeg og Harald og Oppdal, Arne Oppdal, vi var og fisket på Anjevann. Og så var vi nede i Anjeelva og borret, men der klarte vi å borre i stein. Vi prøvde å kveste med skrujern, men det funket ikke.
Her, det var en mini. Første som har bitt på opphengeren. Det var en lang, trivelig samtale med en reindriftsgjeter som skal se til reinflokken sin. Jeg snakket med reingjetere tidligere vintre i fjellene her, og da har de hatt problemer med nedis av beite og mye arbeid med vinterfôring av flokken. Men denne vinteren har vært fin for dem. Kulde og frost har holdt beitene intakt, og det er relativt lite sne i fjellene, så reinen har lett tilgang til vegetasjon under sneen. Jeg har ofte tenkt på skuterkjøringa deres i fjellområdene uten å støtte seg til merka løype er livsfarlig. Så nå spør jeg han hvordan de takler det i whiteout, snøfokk og null sikt. Han sier at det verste er om de havner i et område hvor de er lite kjent. Når det er null sikt, så sender han hunden sin foran skuteren, mens han kjører sakte med øyekontakt med bikkja. I fjor vinter, fortalte han, da gikk det galt. Han oppdaget ikke et elvegjel og tippet utfor med skuteren. Men heldigvis ble han ikke skadet. Han spør hvordan fiske har vært. Jeg peker på en av 1000 brødre som ligger på sneen. Der ser du sorten jeg har fått, sier jeg. Du har visst ikke så godt hall, sier han. Nei, jeg tror visst jeg må klage til kjerringa når jeg kommer hjem. Vær nå ikke for hard, sier han. Hun er sikkert god å ha uansett. Så tar vi farvel med hverandre. Nå blir det en matbit. Smør. Jeg skulle huske at det er smør. Ja, det har jeg. Goudaost, det gjør seg. Det er god sak. Ja, det er nappa. Det har vært litt uheld. Jeg har fått knekt drage på pulken. Det ene dragfeste, dragstang. Men den er festet med snor og veier, så det skal det vel funke for det. Egentlig verst i underbakka. Da er det greit å ha bare en hund drage. På vei hjem til leien. Jeg skal jo til leien. Det er dit vi skal nå.
Jeg bare har fått sporet. Ja, der kom vi. Der kom vi. Ja, der var vi med lei. Ja, bra. Nei, man kan jo prøve seg på litt behagelig fiske. Det er jo fiskehold her i teltet. Jeg har jo nesten ikke brukt det, bare til å hente vann. Kanskje man får seg stordøye. Så her har vært hele tiden, under teltet og gjemt seg. Han kunne si hunder, det blir bra det. Det var han og nappa med en gang. Hva er det? Jeg er stygt redd for at det er de her småmorter. Det han piner det på. Ja, det er det små igjen. Ja, ja, den der. Mulig jeg kan ha den i stekepanna i lag med de to andre fra i går. Jeg får ennå mindre jævlig enn det her i det her vannet. Det er den pinne den største jeg har fått i det her vannet. Nei, det er bare å ta seg en kjeft kaffehunder og så slippe ut igjen. Jeg håper storebroren han rakk ikke, han så snar den her kan og bite på. Storebroren han rakk ikke å komme til. Han satser på det. Skal jeg prøve å få skiftet de her skjærene som ble helt ødelagt i dag. Se om jeg får det til. Jeg tror jeg skiftet en gang på det isbordet, men det er masse år siden. Men jeg har gjort det en gang, så man må kunne klare å gjøre det en gang til. Er de likedan de her? Jævla har plassen. Den skal innerst. Nei, den skal jo selvfølgelig fra andre enden. Ja, se der, se der. Det går. Må bare få... Ja, griller meg litt spekkepølse over primusflamme. Drikke litt kaffe til. Det er godt og fort gjort. Ja, varm. Så har jeg kommunisert litt med Rigmor på satellittkommunikatoren. Fortalte åt det. Borra i botten med skjær i dag, så det ble ødelagt. Heldigvis så var det en hull der, så jeg kunne bruke bare en 10 centimeter is. Det klarte jeg nå å borre igjennom. Men nå har jeg fått skiftet isskjæra i teltet her, heldigvis. Og så knakk jo først det ene hundedraget på den høyre siden. Og senere så knakk det på venstre siden, så det er nå knekt. Det er bare lina som går langs dragene som holder det sammen, men det funker nå. Vi skal nå vel klare å komme oss hjem herifra på en eller andre vis. Det er nå stort sett nedoverbakka tilbake. Kan bli noen heftige nedoverbakka også.
siste fiskebåren hvor jeg satte på nye skjær i går. Se om det funker. Noe helt annet det her. Det var faen dårlig fiskebåt. Før jeg grunnstøt, det var den. Sånn her fiskebåt var borre. Jeg har nok vært borti noe før også, det skjønner jeg. Det er masse år siden jeg har skiftet skjær på den her. Sånn, her var vi igjen nå. Annet som også har skjedd, det var jo at isausa knakk. Knakk her. Jeg må bare gjøre det for her. Det var en kald fornøyelse. Satan. Da mistet vi en. Endelig røye som var takende. Det var nå for jævlig. Nei, nå blir det kaffe. På tide å lage seg kaffe nå. Det skulle bli en passelig styrke. Det var det noe sånn oppå. Ai. Der har vi 2 stykker på en gang. Og det er standardstørrelsen. Det man kaller for tusenbrødre. Men jeg tror det her er millionbrødre. Sett på den svarte. Er det mulig? Hva som har skjedd med dette vannet? Sist så dro vi 2 kilos ørret. Det er ikke så mange år siden. Og da Bengt Are Barstad var på sin 2000 dager vandring mot Finnmark. Da var vi her. Da fikk vi fin fisk. Ja, da er det blitt morgen. Klokka bikker over 7:30 nå, så nå er det på
tid å begynne å virke. Man skal ta med en kopp kaffe først. Jeg tar litt kaffe før jeg begynner å spise. Ja, det var kaldt i natt. Det var en minus 13-14 grader ute. Jeg så på temperaturen, godt enn det har vært enda kaldere. Den første natta jeg lå her, var det også kaldt, og da frøs jeg en del, særlig på fotene. Så natten senere så har jeg hatt kokende vann i en algeneflaske og hadde i en sokk og hadde ned i foten. Det har hjulpet veldig. Den var faktisk varm ennå nå, den algeneflaska. Den holdt seg over natten. Soveposen min, Snømann Proff, den hadde 40-årsjubileum i fjor, så nå blir den faktisk 41 år. Det har vært en fantastisk god vinterpose. Jeg har overnattet i bortimot minus 40 grader i den. Det gikk nå bra, jeg overlevde nå det. Men nå tror jeg den er mye svekket. Jeg tror det er ikke så langt nær så god som den var. Så hvis jeg skal på en skikkelig kald tur, så må jeg kanskje vurdere å se meg om etter en ny sovepose. Hvis noen kunne være fristet til å spurt om tips, hvis det er noen gode fjellfolk som ser på denne videoen. Men det er kanskje like bra å ikke få tips, for jeg har litt erfaring med jeg ser andre som ber om tips. Det er den jo mer forvirret etterpå, for du får så helvetes mange forskjellige oppfatninger og meldinger. Du er kanskje mer klok uten å fære å spørre. Men i dag er siste dagen. Jeg skal begynne å pakke. Jeg skal prøve å fiske litt her i det hullet her, og så skal jeg begynne å pakke. Så er planen også ha isborre og fiskeutstyret liggende klart oppå pulken. Så kan jeg fiske meg på vei bortover. Her er jo sikkert vært noen av fiskene. Jeg har jo sett telt her, så at det er noen hold så jeg bare borer opp og prøver meg. Jeg har ikke fisket i den enden av vannet hvor jeg kom opp. Der var det nå hadde nå vært folk og virka. Og så har jeg jo et bra fiskevann som jeg passerer Didnojavre. Der kan jeg prøve. Det er fredag i dag, så fint vær som det er, så kunne jeg sikkert vært her over helga også. Men jeg har 2 tisper, Maja og Ronja, de er høyløpsk. Det jeg frykter for, men det er helt fantastiske været nå, så den helga her, så men jeg risikerer at det kommer mye folk opp, kanskje med hannhunder som enten springer hit, eller tispene mine springer til dem. Så det takker jeg sjansen på. Ja, nå rigger vi ned teltet. Nå er det over. Den nedpakka leiren. Det er et jævlig skarpt føre ennå. Det er fortsatt minus, selv om sola er begynt å komme ganske høyt. Det går vel fort av gårde. Ja! Ja, der ja. Ja.
sånn! Her må bare dere holde dere unna hunder. Det er livsfarlig. Sånn, det var gjennom der. Og rett hold her også. Ja, hun har fått satt på maggot. Kan vi prøve fiskelykken? Jeg har jo aldri fisket før. Det må bli spennende, det. I hvert fall dypt nok. Ikke så kjempedypt. Ikke passelig. Der var det. Jeg slappet. Jeg tror det var standardsort. Jeg lurer på at det var standardsort. Og vi ser hvordan gikk det med maggot. Ja, en på den. Der fikk vi sorten. Jeg tror det må være en trilliard. Brødre, de er uansett hvor du fisker. Uansett hvor du slipper ned. For det er en til sånn der, da bytter de hold. Spiser makk. Vi bytter hold. Nå bytter vi hold. Au! Her kan det bli noen heftige underbakker. Da staver tauet. Klart å bremse. Ja! Ja! Rolig! Rolig! Helvete, jeg bremser litt. Stå! Stå! Bremser låser. Jeg får gjøre et forsøk. Jeg hadde surret tauet sånn at det låste bremsen. Nå prøver vi å bremse. Ja! Rolig!
der over. Rett foran pulten. Faen. Ja, kom igjen! Stå, dæven i helvete. Jævla pulser. Ja. Her er det rolig! Her er det satanbra. Kom her. Stå. Problemet her er så satans høy tyngdepunkt. Det er så høy tyngdepunkt nå her. Isball oppå. Ja, fra Nøran, ja. Ja. Gi! Gi! Og høydepunkt er den jævla. Ja, det siste etappen. Bratt her og bratt som her. Ja, rolig! Helt rolig! Rolig! Stå der! Stå! Nå saker i bånd resten av turen.